Hei sånn! Noe av det som spennende med å reise til andre land, det severdighetene. Nå skal du få se fem berømte byggverk. Taj Mahal, Eiffeltårnet, Big Ben, Colosseum, Frihetsgudinnen. Taj Mahal et mausoleum og ble bygd i India på 1600-tallet. Eiffeltårnet et landemerke i Paris og bygd i stål. Big Ben et kallenavn på den største av klokkene i tårnet på Westminster-palasset i London. Colosseum ligger i Roma og et amfiteater i antikken. Frihetsgudinnen står i New York og en gave fra det franske folket til det amerikanske folket. Superbra!